Da er det viktig at dere sier deres helt ærlige mening om smaken. OK? Ja. Du lager øl sjøl, jeg skjønner ikke. Det er jo dyrere enn å kjøpe Borg, f.eks. Ja. Da kan dere smake. Hva syns dere? Hva syns dere? Det er veldig godt. Dette. Ja, ikke sant? Smaker like godt som dere kjøper dette. Godt begynne å drikke dette her istedenfor pils. Ja. Ja, man kan det. Så det dere sier, er at det er et marked for den ølen her som vi har lagd? Absolutt. Ja, ja. Helt klart. Så bra. Da kan jeg fortelle dere at jeg har sagt opp jobben i fylkeskommunen for å bli mikrobrygger-gründer sammen med Egil her. Skal bli gründer i mikrobryggerifronten. Har du sagt opp jobben i fylkeskommunen? Ja. Har du sagt opp jobben i fylkeskommunen? Ja, jeg har sagt opp jobben. For å brygge øl? Ja. Det er ikke så rart, skjønner du, når du tenker på det. Riva, du er nødt til å bli med meg. Ja. Men livet er for kort vet du, til å bare drive og jobbe med tall. Og det er noen som har større ambisjoner enn å bare jobbe i fylkeskommunen resten av livet. Skal jeg? Yes, hva var det? Ja, ja. Hva skal man si? Det ølet som står ut forbi, det er det ikke vi som har lagd. Nei, det er det som er så fantastisk. Det er jo gjæra som har lagd hele. Vi har bare sittet på ræva, vi. Og... Nei, vet du hva? Det er 40 flasker av dette her. At det er 40 flasker av Nei, Eva og jeg syns at vi puttet salt i ølet deres. Du kan ikke putte salt i ølet. Nei. Nei, jeg vet det. Det ble ødelagt. Altså, kan ikke putte Nei, det var jeg og Eva som gjorde det, fordi vi syntes det var så irriterende at dere brukte så mye tid på det ølet. Puttet vi salt i det, så ble det ødelagt. Men så angret vi oss, og så puttet vi innkjøpt øl istedenfor oppi. Er det sant at du har sagt opp jobb? Har dere putta salt i ølet? Ja. Unnskyld. Fordi Nei, vi var så lei av at du bare drev på med det ølgreiene hele tida. Brukte så mye penger og tid og alt mulig på det. Ja, jeg er veldig lei for det, altså. Ja, nå har jeg jo sagt opp jobben. Ja, for du har det? Ja, jeg har sagt opp jobben. Så det er denne ølen, altså, som vi har smakt på. Ja. Ja da, det er bare putt. Det er masse øl der. Forsyn deg. Nei, da er vel den saken Det var jo liksom for godt til å være sant. Det er jo ikke Det hadde jo vært litt utrolig hvis jeg hadde Så er jeg kanskje Du har jo sagt de siste 15 årene at du var litt lei av den jobben. Ja, jeg har det. Vi burde kanskje drukke det ølet nå mens det ennå er ferskt. Ja. Skulle vi ikke gjort det? Ja, men jo. Bare det er jo Nå har dere jo Ja. Ja. Ja, vi gjør det. Ja. Ja. Ja, det kan vi gjøre. Kan vi ikke gjøre det? Ja. Det blir bra. Vi gjør det. Ja.